huset. Hverdagens plikter er glemt. Vi har enden i fri, det er nå vi skal si god helg, god helg. Hos Kiwi får du hver fredag og lørdag et god helg middagsprodukt til en helt spesielt lav pris. Kun 16,90 per pakke. Ukens god helg er krydret filetkotelett av svin. Oppskriften finner du på kiwi.no. God helg!